VR, eller virtual reality, det er egentlig ikke en ny teknologi. Grunnen til at vi snakker mye om dette om dagen er at teknologien har blitt så billig at vi kan ta det i bruk i skolen. I bildet til venstre har jeg på meg en PC på ryggen og utstyr fra HP og HTC til 100 000 kroner. I bildet til høyre har jeg på meg en såkalt cardboard box som du putter inn din egen mobiltelefon inn i boksen, og så kan du titte gjennom disse øynene for å se forskjellig innhold. Dette her begge to VR-briller, men av en helt forskjellig kvalitet. I andre sammenhenger så kan du rett og slett bare flytte mobiltelefonen din, og gyroen i mobiltelefonen vil gjøre at du får VR. De fleste av elevene våre, de kjenner sannsynligvis til bedre VR enn oss. Og mye av grunnen til det er takket være PlayStations VR-modul som kom for en del år tilbake. Et godt eksempel på bruk av VR i undervisning synes jeg er Google Expeditions. Med Google Expeditions så har vi muligheten til å klatre opp på Mount Everest og se hvordan det ser ut der, eller vi kan dykke ned i havet og se på det biologiske mangfoldet som befinner seg under havoverflaten. Eller vi kan flytte oss inn i kroppen og se på hvordan organene ser ut inne i kroppen. Eller vi kan gå opp i skyene til den internasjonale romstasjonen og se hvordan ting ser ut der. VR egner seg veldig godt til situasjoner som enten er for kostbare eller ikke tilgjengelig for elevene våre. Så for eksempel den internasjonale romstasjonen er det vel tvilsomt at så mange elever kommer til å besøke i løpet av sin levetid. Inni denne tjenesten så finnes det også muligheter til å bygge sitt eget miljø. Har du et sånn type 360 videokamera, de er ikke store blitt, og de har blitt ganske så rimelige, så kan du gå ut i Tour Creator fra Google Expeditions, og så kan du lage dine egne VR-miljøer på en veldig enkel måte. Det er rett og slett at du tar stillbilder med 360 og gir forskjellige bevegelsespunkter i forhold til å bevege deg rundt i disse vinduene. Du kan enten gjøre det med en VR-brille, eller rett og slett med å flytte devicen rundt i forhold til å orientere deg i bildet. 360 video er også typ noe du spiller inn med akkurat det samme kamera, bare at da spiller du inn med videoer. Her er et eksempel på en video som jeg har spilt inn sammen med Rune og en av mine kollegaer, der vi går rundt og titter på de forskjellige løvtrærne rundt Høgskolen i Østfolds lokaler i Halden. Jeg tror at mange kan ha med seg et slik kamera i en selfie-stick oppe i baggen og filme ekskursjoner. Enten at man filmer hele, eller at man lar elevene filme deler av ekskursjoner for å så bruke dette til etterarbeidet sitt. Man kan enten lage en 360-video som man for eksempel kan legge på YouTube, eller man kan flate det ut til en flat film. For eksempel filmer du tornevær, så er det alltid vanskelig å treffe akkurat i forhold til hva du skal filme, men filmer du 360, så kan du gjøre bildeutsnitt i ettertid og velge det du vil ha med videre i sluttfilmen. Praksisveiledning.no anbefaler jeg å besøke. Der er det mange forskjellige case der de har sett på bruk av 360 video i mange forskjellige sammenhenger, og også i forhold til VR og AR. GDPR er en problemstilling som vi må tenke på når vi filmer alle hele tiden. Så det er ikke uproblematisk å legge videre ut et opptak med 360 video ut på internett, for det er så godt som umulig å snike seg unna, for den filmer alle overalt hele tiden, om det er høyre eller venstre, over under, så kommer alle med på videobildet. En annen problematikk, det er rett og slett at elevene blir syke av å se på VR. Det kan være med sånne briller, eller det kan være med profesjonelle briller. Er det veldig mye bevegelse, så er det veldig lett å bli dårlig. Og et godt tips til de som skal lage produkter i VR, så er det at disse 360-kameraene må helt stå helt stille når du går og bærer dem. Hvis ikke du går og beveger deg, så er det veldig lett å bli sjøsjuk og
i verste forstand at elevene kaster opp i søppelbøtta i undervisningen, og det kanskje ikke så koselig. Her et eksempel på en VR-ressurs. Det en av de første appene jeg hadde, og da går du på himmelen, så ser du etter de forskjellige stjernemerkene i Night Sky. Denne tjenesten kan du kjenne igjen alle objektene på himmelen. Og her har jeg gått over i AR-modus. Og da står jeg på terrassen hjemme, og så filmer jeg stjernehimmelen med overlegg av figurer og navn på stjernene. Og da skal vi bevege oss over på dette her som AR. Hva nå AR da, og hva AR i forhold til VR? Jo, AR det står for Augmented Reality. Og i praksis betyr det at du legger et nytt lag på den virkeligheten du har fra før, for eksempel sett gjennom en iPad eller en smarttelefon. De fleste norske elever stiftet opp bekjennskap med AR første gangen gjennom landeplagen Pokémon Go, som vi hadde for et par år siden. Der går man rundt, og så leter man etter Pokémon i en kjent virkelighet, og så fanger man disse her. Og den har nok ganske mange elever prøvd. Mange elever fikk også mange skritt og lange gåturer i sin hverdag når de gikk rundt og brukte Pokémon Go. Og vi ser for oss i fremtiden så kommer det til å komme mange spennende teknologier som gjør at eleven kommer seg opp fra pulten og beveger seg og mer aktiv i egen læringssituasjon ved bruk av AR. Vi ser jo for oss at man sitter mye mindre stille og får mer elevaktive undervisningsmetoder ved bruk av en del AR- og VR-tjenester. Til slutt et eksempel på en AR-tjeneste. Her står jeg og filmer mot Fredriksten festning i Halden, samtidig som jeg får beskrivelse på hva de forskjellige objektene på skjermen heter for noe. Og her ligger det uante muligheter, og vi skal se på noen eksempler i løpet av denne modulen.